Kodak. Vi skal starte opp. Det er tema i dag er at vi skal se litt grann på dette med store datamengder. Og big data er jo blitt et sånt her nesten sånn moteord som en møter på i mange sammenhenger. Vet ikke om det er noen av dere som har sett på en sånn dokumentarserie som har gått på NRK 2 forrige uka, kanskje, eller uka før, husker ikke helt. Dine digitale spor. Nei. Ja, sett litt an, ja. Det var flere episoder da, men i hvert fall en av de hadde sånn big data problematikk i seg, kanskje flere også, men det må innrømme, jeg har bare sett hele en ut av de da, men går an å se på, gå inn på NRK på nett-tv, så går det an å kikke og se. Når vi skal se på store datamengder, så tenker jeg at grunnen til at dette er blitt et sånt hot tema, det er at det å bruke web genererer store datamengder. Bare tenk på alle disse her sosiale mediene, Twitter, Facebook, LinkedIn, hva det nå er for noe. Så masse brukere som er inne på å legge inn store mengder data hele tiden, sånn at datamengdene vi har tilgjengelig øker i en enorm fart, egentlig. Og så det er noe en ting. Og det andre er at når vi bruker webben, så forventer vi på en måte at vi skal finne store datamengder også. Vi forventer at vi skal kunne søke og finne informasjon om alt mulig. Sånn at både vi produserer store mengder med data, og vi venter tilgang på store mengder med data. Så det er noe en ting da. Og så vet vi også at disse dataene ofte ikke er strukturerte, slik som de er i en database, hvor alle dataene kan plasseres inn i et skjema. Men her er det data som er tekst av forskjellige slag, her er lydfiler, her er video, bilder. Og det er på mange vis ustrukturerte datamengder det er snakk om. Og da tenker jeg at det er i første omgang nå to problemstillinger som vi må tenke over når vi skal jobbe med disse store datamengdene. Og det første er at vi må finne ut hvordan skal vi lagre dem på en sånn måte at det er mulig å søke i disse dataene og for å få informasjon ut av dem. Og så finnes det metoder jeg kan bruke for å lete etter mønster. For når du har så store mengder med data, så er det ikke sikkert du kan bruke statistikk og pivottabeller, og at et enkelt diagram gir deg mønsteret. Du må kanskje ty til andre metoder da, for å finne eventuelle mønster i disse dataene. Så på en måte vi skal nå lukte litt grann på de der to problemstillingene, både hvordan lagre og hvordan finne mønster. Og jeg kan med en gang si at dette er ikke et område hvor jeg føler meg trygg i det hele tatt, men jeg har funnet litt informasjon, i hvert fall sånn at vi har noen knagger å henge på, slik at dere får litt grann peiling på de mulighetene som kan finnes. Da tenker jeg at det er naturlig å ta utgangspunkt i det vi vet noen ting om. Dere har jobbet alle sammen, i hvert fall litt grann med aksess. Noen av dere har sikkert jobbet mer med aksess enn andre. Og noen av dere har gått på databasekurs og jobbet en del med datamodellering. Og da har dere jobbet med relasjonsdatabaser, hvor en lagrer dataene i tabeller, koble tabellene sammen med fremmed nøkler, og hvor en, når en jobber med datamodellering, har veldig sånn nøye regler å jobbe etter for å få fram en god modell. Og det som da er viktig med en sånn god modell, det er at du har en database som er konsistent. Det betyr at du lagrer samme data ikke mange ganger, for at du skal, når du retter opp dataene dine, altså endrer data, så skal databasen din være korrekt. Og det er den her datamodelleringen, en viktig del av den er å sørge for at du har en konsistent database til en
hver tid. I tillegg så skal en sånn relasjonsdatabase kunne brukes til å gjøre transaksjoner. Det betyr at du skal kunne legge til nye data, du skal kunne gjøre endringer i dataene dine, og du skal kunne slette data. Og når du driver på med det og gjør transaksjoner, da er det klart at det er en fordel at det er en om gangen som inne og gjør noe med de samme dataene. Du kan ikke ha flere som samtidig prøver å gjøre en forandring på samme rekke i en tabell, og det betyr at en må ha mekanismer som låser dataene slik at mens en bruker holder på å gjøre en endring, gjøre en transaksjon, så kan ikke andre brukere gå inn og gjøre transaksjoner på den samme posten i databasen. Går det an å skjønne? Ja. Så derfor er det sånne låsemekanismer. I Access er det en veldig enkel sånn låsemekanisme, mens i for eksempel en Oracle-database har mer sånn kompliserte mekanismer for sånn låsing da. Så det er på en måte en sånn egenskap ved disse relasjonsdatabasene. Og så, nå vet jeg ikke hvor mye dere har gjort av spørringer. I kurset her så har vi bare gjort veldig enkle spørringer hvor vi har hentet ut data fra en eller to tabeller i databasen. Men jeg tror vi har gjort en spørring der vi regnet ut et eller annet. Var det ikke en spørring i den siste doblingen hvor dere multipliserte to tall, et antall og en pris eller noe sånt? Ja. Så vi har sett at det går an å gjøre beregninger i en spørring, og det er liksom et prinsipp i sånne relasjonsdatabaser at du skal ikke legge inn data lagre i databasen altså informasjon som er beregnet på bakgrunn av tall som allerede ligger der, for hvis du da forandrer på de tallene som var grunnlaget for beregning, så blir jo beregninger feil, ikke sant? Sånn at alle sånne beregninger skal du gjøre i spørringer, og det tar tid. I hvert fall hvis du skal gjøre gruelig mange av dem. Altså, i den grad vi har gjort spørringer mot våre databaser, så merker vi ikke at det tar tid, for vi har små databaser. Men har du store datamengder og skal gjøre spørringer der det er en del beregninger, så tar det faktisk ganske mye tid. Så det med å ha mulighet til å gjøre kjappere spørringer, unngå denne låse greia og unngå kompliserte modeller også, det hadde på en måte vært litt ok. Og i tillegg så vet vi nå at sånne her store datamengder, de blir ikke lagret på en datamaskin, men lagringen er distribuert og kan være fysisk spredd omtrent hvor som helst. Det går an å ha distribuert lagring i relasjonsdatabaser også, men de er ikke laget for det, så det er ikke liksom en sånn optimal greie å ha det. Så med utgangspunkt i det der, så har en tenkt hva slags andre muligheter har vi når det gjelder å lagre data, store mengder, hvor fokus da først og fremst er å få ut data til å bearbeide for å få ut informasjon på en kjapp måte. Det betyr at en på en måte må kompromissa litt i forhold til de andre tingene som er styrken ved relasjonsdatabaser. Så det som er problemene da, det er dette med at det går tregt å få det ut på grunn av at du har disse kompliserte modellene og må drive med disse beregningene og sånn. En annen ting er at det er nok beregnet i veldig stor grad på tall og litt tekst. Får du store mengder med tekst som ikke er strukturert, altså lyd, bilde, film, den type data er heller ikke sånn supergodt egnet i en relasjonsdatabase. Det går godt an å utvide en sånn, men det er komplisert. Det er ikke sånn superenkelt hvis du skal inn med ny informasjon, ha nye tabeller i databasen. Det krever i hvert fall en del sånn innsikt i modellering, og det er også et kostnadsspørsmål da, fordi at det krever en del tid å få til dette her. Så det blir sett på som problematisk. Men jeg må jo likevel nevne da, at
det teoretiske grunnlaget for relasjonsdatabasene kom i 1970. Og de har blitt utviklet og har bestått og er den helt dominerende formen for database frem til nå. Det var en periode, jeg vet ikke, 10 år siden kanskje, da var veldig mye snakk om at det kanskje XML-databaser kom til å overta. Det har det ikke gjort. Så det er på en måte disse som står seg, men de store datamengdene gjør at den på en måte nå da er kommet opp med en del nye datalagringsmåter. Og det en da må spørre seg om, er vi nødt til at alle dataene er konsistente til enhver tid? Kan vi godta, slakke litt på det kravet, og heller akseptere at ja, noen ganger så har vi lagret noen feile verdier, noen gamle verdier av data i databasen vår, for eksempel. Må vi bruke så kompliserte spørringer? Går det an å hente ut data med enklere spørringer enn det som er mulig i en sånn relasjonsdatabase? Kan vi greie oss med enklere datamodeller? Det er nå kanskje første spørsmålet vi skal stille oss her da. Fordi at alle disse her, de to over, de faller på en måte ut hvis du greier å lage en enklere datamodell. Og da, det en i første omgang tenker på da, det å lage det de kaller for hierarkiske modeller. Og jeg tenkte at jeg skulle bare tegne opp et sånt helt banalt eksempel på hva en hierarkisk modell kan være. Hvis du for eksempel i en database vil lagre data om salg, så lager du deg typisk en tabell som heter salg, der du lagrer de tingene du er nødt til å vite, attributter som er knyttet til akkurat dette salget. Men så er det sånn at ok, når jeg selger noen ting, så er det snakk om at det er en kjøper. Så er det kanskje snakk om en transportør av denne varen. Så er det snakk om muligens en produsent av varen, eller i hvert fall en leverandør ut av denne varen, og så vil du sannsynligvis ha noe informasjon knyttet til betaling av denne varen. Jeg vet ikke om det er riktig ord for dere som er inne i økonomiverdenen, men det i hvert fall går på fakturer og registrering i forhold til det. Og da, det at du nå på en måte har toppen ned, og så lager du deg et hierarki nedover med informasjon om knyttet til ting og tang som har noe med dette salget å gjøre. Og hvis du nå vil for eksempel si mer om produksjonen av denne varen, så kunne du fortsette hierarkiet her og si noen ting om råvarene som inngikk i varen, eller komponentene i varen, eller et eller annet sånt. Men du fortsetter nedover å lage et hierarkisk system. Hvis dere husker den der Northwind-databasen som vi brukte i Oblig 4, det var ikke mye hierarkisk system der, ikke sant? Det var spaghetti på alle mulige kanter. Og det er typisk en sånn relasjonsdatabase, da, at du får mange koblinger mellom tabellene, men her er det på en måte rette linjer. Det er ikke noe sånn kryss og tvers styr i en sånn hierarkisk modell, så den er lettere å forstå for oss mennesker og lettere å forholde seg til. Og da tenker vi med en gang at når vi for noen uker siden kikket litt mer på datavarehus, så var jo poenget med datavarehuset det at du på en måte tar tilstanden i databasen din på et bestemt tidspunkt, og så lagrer du de dataene på et eller annet vis i et datavarehus, og så gjentar du dette mange ganger. Og da bruken i den modellen en bruker i datavarehuset, så bruker en akkurat en sånn hierarkisk modell. Det som en ofte kaller for en stjerne, hvis vi gjemmer råvarene våre,
Og så tenker du deg at du har den tabellen du skal fokusere på i midten, og så har du en del tabeller som beskriver ting knyttet til dette salget rundt. Da får du en sånn stjernemodell. Og hvis du vil ha flere nivåer på det, sånn at du begynner å gå ut ifra disse her også, så kaller den det for snøflak. For jeg kan tegne det som noe som ligner på et snøflak. Og det, så det er typisk en sånn hierarkisk modell som en da bruker når en lager dette datavarehuset. Da får du både er modellen lettere å forstå, og du får mye raskere spørringer på den måten. Så jeg er helt sikker på, eller det er nok klart at det ikke bare web som har gjort at du får store datamengder. Det har også bruken av datavarehus gjort, og den har vært med på å få i gang denne her tankegangen rundt at data kan lagres på andre måter enn i en relasjonsdatabase. Så det er i hvert fall et eksempel her da. Så er det et begrep som en kaller for NoSQL-databaser. Har dere vært borti? Ja, da er det lov å supplere meg litt, for jeg er absolutt ikke ekspert på dette, men jeg har i hvert fall prøvd å finne ut litt om det. Og det er igjen, det her er det mye forskjellig som jeg tror går inn under begrepet NoSQL. Men det er databaser hvor en her også lagrer data for så vidt i tabeller, men det er ikke relasjonsdatabaser. Det er mye enklere modeller for lagring av data. Disse NoSQL-databasene vil være distribuerte, som betyr at fysisk lagring foregår forskjellige plasser på ulike serverer som prater med hverandre via nett. Web er inne i bildet, stort sett tror jeg alltid. Jeg vet ikke om det må være alltid, men i hvert fall i mange av disse applikasjonene så er det data som både blir produsert via nettet og som er hentet ut via nettet. De kan godt være spesialiserte, disse her NoSQL-databasene, fordi når man skal designe her, så kan de på en måte være optimalisert i forhold til en spesiell type data, eller ja, for eksempel tekstdatabaser som er spesialisert i forhold til å lagre tekst. De vil alle sammen vil være fokus på at den skal kunne raskt hente ut de dataene den ønsker, og de vil alle lagre store mengder med data. Det er i hvert fall, så vidt jeg vet, kjennetegn for det som man kaller for NoSQL. Og så SQL, det er jo dette spørrespråket som man bruker i relasjonsdatabaser når en skal hente ut, en lager spørringer ved hjelp av spørrespråket NoSQL. Så her er det også greia at en skal ikke bruke SQL. En bruker likevel et språk for å hente ut data, men det skal ikke være sånne her kompliserte SQL-spørringer. Er dere enige så langt? Ja, det er bra. Da er det forskjellige måter å lagre disse dataene på, og her må jeg bare si at jeg forstår ikke 100% til bunns hvordan dette her virker. Men det er i hvert fall en metode da, som de kaller for key-value-lagring. Jeg vet ikke om det heter noe annet på norsk. Jeg sitter med sånne engelske bøker, så jeg har rett og slett ikke giddet å prøve å finne ut hva det heter på norsk. Det burde kanskje jeg gjort, men jeg tror vi skjønner. Sant? Det er nøkkel knyttet til verdier, så du kan godt tenke deg, i hvert fall jeg forestiller meg en tabell da, hvor nøkkelen er en eller annen ID som kan ha ulike verdier, og så vil der i tabellen være flere sånne attributter bortover her som kan være ting som beskriver den instansen som har denne ideen. Og da har en samling av sånne nøkler som brukeren setter sammen i spørringer, men det er mye enklere spørringer enn i SQL, blir det da i hvert fall påstått.
og en kan hente ut data. Og med avanserte spørringer så mener en her da, av typen join, er det noen av dere som har holdt på med SQL, så dere vet hva det er? Ja, så det betyr at du setter sammen flere tabeller når du bruker en sånn join-operasjon, og dette kan gjøres på flere måter, da det er inner join og outer join og left og right join og litt forskjellig, så du har masse sånne her varianter ut av det. Og det sinker farten på utspørringen, og det samme gjør beregninger. Så her er det bare get, hent ut, put, legg inn, skal være. Har dere vært borte i noen av disse her to? Amazon har en som heter Dynamo, og så er det noe som heter Project Voldemort, jeg vet ikke helt hvordan det uttales, nei. Men hvertfall så er disse eksempel på det en kaller for sånn NoSQL-databaser da, som bruker sånn key-value-lagring. Og det sto i hvert fall i det der som jeg har lest. Jeg vet ikke om boka mi er helt oppdatert, men jeg håper det, at den hel LinkedIn bruker en sånn form for lagring. Så har du dette med dokumentdatabaser som jeg ikke kan akkurat si at jeg heller er noe ekspert på, men det, her er det snakk om store mengder med dokument, med tekst, og da ser dere her på bruken av dette, ikke sant? Det er blogger, wikier, sosiale nettverk, og så har du for eksempel BBC, som også har nettsted med masse, masse tekst. New York Times, sourceforge.net, bruker også en sånn oppbygging av en sånn database som er spesiallaget for å håndtere dokumenter. Og det er snakk om en distribuert lagring, sånn at alt er ikke samme sted. To stykker som var nevnt her, det er en som heter Apache Couch database, og så er det Mongo database. Noen som har erfaring har vært borte i? Nei? Nei. Den tredje typen, det blir kalt for kolonneorienterte databaser. Her er også dataene strukturert i tabeller, men enklere modell enn relasjonsdatabaser. Og da er tabellen på en måte indeksert både i forhold til rader og kolonner, så det betyr at du har søkemuligheter både i forhold til radene i tabellen, altså de forskjellige instansene, og i forhold til kolonner i tabellen. Men jeg klarer ikke å gi dere noe sånn detaljert beskrivelse ut av hvordan det blir gjort. Og her er Google inne i bildet da, som bruker en sånn type database. Den blir kalt for Big Table, denne Google-varianten, og den blir brukt når en lagrer Google Docs og i Google Earth, som inneholder også masse, masse data. Så er det en som blir brukt på Facebook og på Twitter, og det er en som heter for Cassandra, og den er på en måte en mix ut av denne, også den Dynamo som var en sånn key-value database. Så dette med NoSQL-databaser, det er på en måte ikke en ting, men det er et begrep som omfatter flere sånne databasemodeller, der en har fokus på mye data, kan være data av en spesiell type, for eksempel tekst, der en har en enklere datamodell enn relasjonsdatabasemodellen, der en ikke kan gjøre så avanserte spørringer, men der det går raskt å hente ut data. Så det er på en måte
greier med det. Og så gjenstår det jo å se det om det er noen av disse som nå vil på en måte utkrystallisere seg som at han overlever og eksisterer om 10 år i beste velgående, eller om de utvikler seg mot hverandre, eller hva som skjer her. Men at de er helt sikkert nødvendige, i alle fall, for å kunne håndtere de store datamengdene, slik som man gjør på Google og Facebook og LinkedIn og Twitter, for eksempel. Det hadde ikke funket med en relasjonsdatabase. Og da, noen som har kommentarer eller spørsmål, eller... altså her, nå driver vi bare å touche litt i overflaten, for det at skulle vi ha gravd oss ned i det, så må vi på en måte kunne ha valgt en modell og gått inn på den, men da krever det nok at vi er litt mer drevne i datamodellering og forstår databasespråket bedre enn noen av dere vil ha klart det fint, men det er ikke alle som har gått på databasekurs, og det er heller ikke krav her da. Så nå har vi touchet litt i overflaten og vet litt grann om hva det er. Da er neste problemstilling det at en skal analysere disse store datamengdene. Og igjen, så nå har jo vi sett på hvordan vi kan bruke statistikk. Vi har kikket bare på enkle statistiske metoder. Det finnes, som mange av dere vet, mer avanserte, slagkraftige metoder for å analysere data med statistikk. Det er viktig. Så har vi sett litt på hvordan vi kan visualisere data og faktisk få en del informasjon ut av enkle visualiseringer av data, og enda mer informasjon hvis vi bruker mer avanserte metoder der også. Så har vi sett på hvordan vi kan bruke pivottabeller, og at det kan være veldig slagkraftige verktøy for å plukke ut, for å få fram informasjon når dataene er organisert på den riktige måten. Når du får disse her enorme datamengdene, som av og til er ganske ustrukturert også, så må en tenke enda videre og se på teknikker. Og da bruker en begrepet datamining, eller datautvinning, tror en kaller det på norsk, som et samlebegrep på mange teknikker en bruker for å få informasjon av en eller annen type ut av store datamengder. Det som er grunnlaget for de fleste ut av disse teknikkene som går på datamining, det er at de bygger på matematikk. Slik at når en skal beskrive metoden, så er en nødt til å bruke matematisk språk, i hvert fall hvis vi skal gjøre det sånn ordentlig. Men prinsippet bak metoden går det godt an å forklare, i hvert fall sånn veldig overflatisk, og i hvert fall for noen av de, uten å komme inn på så grådig mye matematikk. Men skal du begynne å gjøre dette, så må du gjøre matematikk. Eller så må du forstå en del matematikk. Og det andre, det er at en bruker dataalgoritmer og programmerer. Sånn at du på en måte bruker matematikken til å analysere, finne fram til metoden du skal gjøre dette på. Og så bruker du det som er den store fordelen med datamaskinen, at den kan gjøre en haug med beregninger veldig fort, og gjenta og gjenta og gjenta og gjenta, og gå gjennom løkken og gjøre om og om og om igjen. Og på den måten så får du, får en da gjort denne her analysen av de store datamengdene. Men selv om en bruker en datamaskin som kan gjøre dette mange ganger, så er en avhengig av å finne lure algoritmer for at dette skal være mulig når en har så store mengder med data. Så nå tenkte jeg at vi skulle kikke bittelitt på noen teknikker som ble brukt. Og hvis vi får tid, så bruker vi resten av tiden vår til å se litt på en av de der episoderne som gikk på NRK 2, som handler litt om hvordan det virker. Vi får se hva vi rekker. Da tenker jeg hva slags områder i samfunnet rundt oss er det som bruker datamining da? Hvor er det de har så store datamengder at de behøver det?
vet ikke hva som er mest relevant for dere, det er sikkert ikke den første der, men det er faktisk et veldig relevant område til å bruke datamining. Og det er at en, altså kjemi er et fagfelt som har utviklet seg enormt de siste, jeg vet ikke, kanskje 30 årene eller noe sånt, kanskje de siste 10 bare. Så de har muligheten til å gjøre en haug med analyser, men så må de tolke dataene som kommer ut av disse maskinene sine, for analysene blir i veldig stor grad gjort av maskiner, da, at de har roboter som gjør greiene for dem. Og spesielt knyttet til biokjemi, knyttet til proteiner, knyttet til DNA, bare tenk på kartleggingen av genomer og sånne ting, det produserer enorme mengder med data, som man er avhengig av å lagre, og for å finne mønster i dette, så bruker man datamining. Så dette med bioinformatikk, det er et område hvor man bruker dette her. Så kommer kanskje litt mer forståelige ting å oppdage kreditkortsvindel, altså ved å gjøre datamining på en del sånne transaksjoner som er gjort med kreditkort, så kan man oppdage svindel. Går an. Strømnettet. Nå har vi hatt en veldig mild vinter, som jeg tror ikke vi har tenkt så mye på, at det er problem med belastning på strømnettet. Men hvis vi skal sikkert ikke så gruelig god hukommelse til å huske at det er ikke så mange år siden vi hadde sånn veldig kald vinter. Og da var en kjemperedd for dette med belastningen på strømnettet kunne bli for høy. Nå er det kanskje i Norge, så tror jeg at strømnettet vårt er faktisk ikke av de mest utsatte i verden, men i større land som USA, der en driver å frakte strøm over store avstander, og der en bruker mye strøm, ikke bare om vinteren, men også om sommeren, så er dette med å forutse belastningen slik at en kan planlegge overføringslinjer og sånt, er viktig. Og det er masse data en har om strømforbruk som en da prøver å finne mønster i, og bruke det til å si noe om hvordan det vil bli fremover, hvis det blir kaldt eller hvis det blir varmt. Jeg vet ikke om en bruker ordet forecasting riktig her, da, men det å kunne forutse hva som skjer i finansmarkedet, hvis en kunne forutsagt finanskrisen, så hadde det jo vært fint, ikke sant? Altså det å gjøre analyser på finansielle data for å kunne si noe om hvordan markeder utvikler seg over tid fremover. Der kan en bruke datamining for å se på informasjon. Produktdesign. Kan en bruke datamining for å se på altså folk sitt bruksmønster, for eksempel. Eiendomsmeglere som skal verdsette eiendommer, bruker da data om omsetning av eiendommer tidligere og andre steder. Markedsføring, sånn her, hva heter det, direkte markedsføring, hvor du, sånn som når jeg får reklame fra Coop, og, som er ganske kjedelig da, men hvor de i hvert fall har reklamere med priser, altså med reklame på ting som jeg tydeligvis har kjøpt før, og som de nå har på tilbud. Værmelding er et eksempel på der de har masse data som de bruker når de skal lage værmeldingene. Det er helt sikkert mange flere enn noen som kom på gode eksempel på andre. Det finnes helt sikkert, ganske bombesikker på det. Ja. Nå skal vi begynne med litt grann sånn klassifisering. Når en skal jobbe med datamining, så begynner en med å tenke på hva slags typer data er det jeg har om disse tingene som jeg skal analysere. Og da skal vi dele inn dataene i to typer, fordi at det betyr noen ting for hva en kan gjøre med disse her dataene. Og da er det, skal vi se, jeg må bare kikke litt på ukslappen min, så jeg velger.
litt samme eksempel som jeg hadde tenkt. Da kan vi for eksempel nå lage oss en tabell med data, der vi skal ha navnet på en person. Hun kan for eksempel hette Liv. Så vil vi vite kjønn til denne personen. Det kan være kvinne eller mann. Så vil vi ha nasjonalitet. Hun er norsk. Og så vil vi vite hvor høy hun er. Høyde 1,67 for eksempel. Så kommer neste person. Han kan hette Jo. Hver mann. Han kan være svensk, han kanskje. Og så kan han være 1,92 lang, og så videre. Og nå, radene i tabellen nå, de er forskjellige instanser, og disse kolonnene i tabellen min kaller en for attributter. Og disse attributtene, de kan enten være det en kaller for kategoriske data, og det betyr at du bruker tekst til å forklare hva det er. Altså det er et ord, en tekst som beskriver denne tingen ved de forskjellige instansene. Så dette her, det vil nå være kategoriske data, mens dette, høyden, det er numeriske data eller kontinuerlige data da. Kontinuerlig og numerisk. Er det greit? Så to typer utav data. Og da er det to ting du kan være interessert i. Du kan være interessert i å vite verdien utav et attributt. Hvis du nå får vite om en person at det er en dame som heter Liv og er norsk, kan jeg ut ifra den informasjonen jeg vet, si noen ting om hvor høy hun er. Så det er litt dumt spørsmål, for vi vet at det er teit, det går ikke an. Men kan jeg for eksempel, hvis jeg vet at personen heter Liv og er norsk og er 1,67 høy, kan jeg si noe om hennes kjønn utifra den informasjonen? Ja, hvis jeg vet at de fleste som heter Liv er damer, så kan jeg det. Er dere med? Sant? Norske damer som heter Liv, norske personer som heter Liv, de pleier faktisk å være damer. Så da kan jeg utifra informasjonen jeg har om de andre attributtene, bestemme verdien på den. Og da kaller en nettopp det står her. Da kaller en dette for klassifisering. Klassifisering. At Liv her, hun skal puttes i klassen for kvinner. Og han, fordi at de som heter Liv og er norske, de er damer. Når en skal se på denne, så er det litt verre. Fordi at i hvert fall med dette eksempelet her, så er den egentlig helt umulig å forutse utifra de dataene jeg har om denne damen. Sant? For vi vet at høyde har ingenting å gjøre. Og gjør med hverken hva hun heter, eller det har noe å si med kjønn, men ingenting med norsk og det greiene der. Men hvis vi tenker på eksempelet her med at du skal finne en verditakst på en bolig, så kan du tenke deg at ok, hva vet jeg om denne boligen? Jo, jeg vet hvilken bydel han ligger i, vet hva slags type bolig det er, om det er enebolig eller rekkehus eller leilighet. Jeg vet arealet til boligen. Jeg vet om det er hage eller ikke. Jeg vet størrelsen på tomt, og jeg vet byggeår og så videre. Jeg har masse sånne fakta som du vet om denne boligen. Og da kan det godt hende at du ut ifra de faktaene der kan si noen ting om den verdien på bakgrunn av andre hus som jeg kjenner verdien til. Er dere med?
Ja. Og da kaller en det altså for regresjon, når det er en sånn kontinuerlig verdi som skal bestemmes. Når jeg skal vise dette, sant? Dette blir et banalt, litt dumt eksempel. Jeg har flere sånne litt banale, dumme eksempel. Men det er greit på den måten at det viser systemet. Det viser hvordan det virker, og så klarer vi å oversette til mer fornuftige eksempel. Så her er et eksempel på en sånn tabell. Og nå skal vi prøve å bruke denne til klassifisering. Og da er greia at for at et sånt system skal kunne gjøre noen klassifisering, så må det først gjennomgå en runde med læring. Sånn at systemet er nødt til å ha lært seg at hvis en heter Liv og er norsk, så er en dame. Og måten systemet har lært det på, det er at det har sett mange sånne tabeller med navn på forskjellige personer og kjønn og nasjonalitet og sikkert høyde også, og har funnet ut at okay, det er de to jeg må bry meg om, og når jeg har den kombinasjonen der, så skal det være en K. Så systemet skal lære, og da er greia at hva betyr det for et sånt datasystem, kan det lære da? Hva egentlig går det ut på? Så nå og det går egentlig ut på at programmet lager seg et system det kan bruke, og det systemet kan godt gå ut på at ok, når jeg skal finne ut hvilket kjønn en person har, det første jeg gjør er å sjekke om hva personen heter. Hvis denne personen heter Liv, så må jeg sjekke videre. Er personen norsk, eller er hun ikke norsk? Hvis hun er norsk, så vet jeg det er dama. Hvis hun ikke er norsk, så vet jeg ikke noe særlig om det, for eksempel. Eller da må jeg sjekke noe annet, eller et eller annet sånt. Og nå skal vi prøve å lage oss et sånt system utifra den tabellen der. Jeg skal forklare den litt, og så skal vi prøve å gjøre den etter pausen, men da kan dere jo tenke litt i pausen, kanskje, hva dere vil gjøre her. Det er en tenker seg her at det er et universitet hvor alle studentene er nødt til å melde seg på en sport. Jeg vet ikke hva nettball, er det volleyball det, eller er det noe annet? Ja, en eller annen sånn aktivitet, med fotball skjønner vi i hvert fall hva er. Så det er to valgmuligheter her da. Og da er det slik at du er helt nødt til å velge et sånt fag. Og så er det spørsmålet om, hvis det kommer en ny student, klarer vi å forutse hva den studenten vil velge? Ut ifra det vi vet om valgene våre gamle, tidligere studenter har gjort. Og hva er det vi skal basere dette på da? Jo, vi skal basere det på fargen på øynene til han. Så den kan være enten brun eller blå. Vi skal basere det på om de er gift eller ikke. Vi skal basere det på om det er menn eller damer, og vi skal basere det på om de har langt eller kort hår. Sånt tulleksempel, selvfølgelig. Og når dere nå kikker på den tabellen, så gjetter jeg på at det er noen av dere som allerede har skjønt hva det er lurt å basere dette på. Men datamaskinen skjønner jo ikke sånne ting. For den er dette bare noen bokstaver og tull og tegn. Og spørsmålet er, hvordan skal jeg klare å finne ut av dette? Men nå skal vi ta pause, og så skal vi se på et par måter å gjøre det på når pausen er over.